Hei dere, velkommen til dette webinaret i regi av Nasjonalt senter for erfaringskompetanse innen psykisk helse. Jeg heter Tone Larsen Hol og ansatt her som seniorrådgiver. Dere vil i dag få høre et foredrag om traumebevissthet, og vi veldig glad for å ha fått med oss psykologspesialist Dag Noranger til å snakke om dette. Traumebevisst, traumeinformert eller traumesensitiv omsorg har fått stor oppmerksomhet de siste årene. Både nasjonalt og internasjonalt. Begrep som traumatisk stress, toleransevinduet og reguleringsvansker er ord man ofte hører. Likevel så har vi som senter et inntrykk av at det fortsatt trengs mer oppmerksomhet på og kunnskap om dette. Både i behandling og aktivitetstilbud, og også blant traumeutsatte selv og deres pårørende. Interessen for dagens webinar har også vært stor, så vi tolker det også dit enn at det et behov for kunnskap om dette. Dag Noranger, du har sagt selv at du ikke så glad i ordet traumebevissthet, da det å være traumebevisst egentlig handler om å være slik som vi bør være mot alle mennesker. Vi bør opptre på en utviklingsfremmende måte. Du vil utdype det når du får ordet nå snart. Dag Noranger i tillegg til psykologspesialist, professor i psykologi, og han jobber for tiden ved RVTS Vest og Oslo Met. Over mange år så har Dag vært opptatt av hvordan forstå og hjelpe mennesker som opplever traumer, og som trenger reguleringsstøtte og ny læring. Han har opparbeidet seg et renommé som en engasjerende formidler, og som deler av sin kunnskap på en lettfattelig og folkelig måte. Dags foredrag vil vare i 45-50 minutter, og mens du snakker så tar vi imot spørsmål til deg i chatten vår. Og vi håper å besvare noen av, i hvert fall av disse da, avslutningsvis. Og så regner vi med at webinaret varer til cirka klokka 13. Så da, Dag, bort i Bergen, da ordet ditt. Hei, hei. Tusen takk for en veldig hyggelig introduksjon, Tone. Og tusen takk også for at jeg ble invitert til å holde det webinaret. Og hei også til alle dere holdt på siden der ute foran fjernsynsapparatene. Veldig kjekt at det er noen som har lyst til å høre på det her. Jeg må bare si først, Tone, at jeg hadde ikke hjertet til å si at det der arkivfotoet som dere har valgt til den plakaten her, det bikket nok sånn 13 år i år. Jeg hadde ikke hjertet til å si det. Jeg tenkte at det er ikke nødvendig å sette folk i forlegenhet og se beita i meg. Men så, ja, det ligger et intervju med meg på traumebevisst.no som ble gjort i forkant av webinaret, og der jeg sier at jeg ikke så veldig glad i det her begrepet traumebevisst heter. Og som du nevner, og det handler noe om at jeg synes at det kan skape litt avstand, altså det kan vekke litt motstand, det får det til å høres ut som, kan du si, det her er en tilnærming som er veldig sånn spesialisert mot mennesker som man vet har vært utsatt for traumatiske belastninger. Og det er egentlig ikke tilfellet. Så jeg er ikke så glad i begrepet, men jeg er veldig glad i, kan du si, den tenkningen som ligger under begrepet. Og den, sånn som du er inne på, den tenkningen som er under begrepet her, det er egentlig en utviklingsforståelse. Og jeg pleier å, skal vi se om jeg får til å bla her. Jeg pleier å fremstille litt på den måten her. Jeg kan si at utviklingen til oss mennesker, liksom sånn over tid, den blir påvirket av, kan du si, både positive og negative krefter. Det finnes på en måte noen ting, og det er allerede fra fødselen av, noen ting som på en måte dytter liksom kurven i riktig retning og dytter den oppover, men så er det også noen sånn, belastninger eller negative krefter som på en måte tråkker liksom, denne kurven litt nedover. Da.
Og det vi blir til på en måte, og det med her egentlig bare noen eksempler, altså den listen ikke utfyllende, men det vi blir til på en måte summen av alle de tingene her. Det betyr at vi trenger også veldig mange perspektiver i det feltet her. Og du kan si at, den traumefeltet har vært veldig fokusert akkurat på den, det aspektet her. Og det har også vært veldig mye sånn fokus på, det å reparere, kan du si, skadene som kommer fra traumatiske stressbelastninger. Mens traumebevissthet for meg da, altså sånn som jeg definerer det, det er like mye på en måte å fylle på med alle de tingene som mangler. Altså alle de tingene her. Det er på en måte å prøve å kompensere for det som er mistet. Og fylle på med de manglene der. Sånn at vi har hatt en dreining i det her feltet fra et liksom fokus på skade til et fokus på hvordan vi kan si, fremme de her utviklingsstøttende faktorene. Så det er min forståelse, og det er klart at når du tenker sånn, så ser du med en gang da at det her er noe som er viktig og nyttig for alle mennesker vi jobber med, enten vi vet hva de har vært utsatt for eller ikke. Og en av grunnen til at vi har fått en sånn dreining mot et fokus på de forholdene der, det er kunnskap som vi har fått fra senere års hjerneforskning, neurobiologisk forskning. Det har bidratt til at vi forstår det i dag litt mer på den måten her. Så jeg har lyst til å begynne der, hvis det er greit for dere. Tone, hører dere meg og ser meg klart og tydelig? Flott, ja. Så jeg vil begynne litt å si litt om denne kanskje, neurobiologiske forskningen, som også ligger under et sånt traumevisst perspektiv. Da. Det dere ser her, det blå, det er på en måte de delene av hjernen som er kan du si, mest utviklet der, hjernebarken er tykkest og nettverkene på en måte er tettest og sånn. Så det vi kan se her, det er den type avbildningsmetodikk som vi har i dag. Det er hvordan hjernen vår fra vi er små og opp til langt inn i 20-årene, hvordan den utvikler seg nedenfra opp. Hvis vi hadde hatt et bilde fra undersiden her, det er sånn på en måte overlevelseshjernen her, de grunnleggende tingene, så hadde vi sett at den var blå helt sånn fra starten av. Men så utvikler hjernen seg da gjennom kanskje livsløpet eller inn i voksen alder litt sånn nedenfra og opp. Den utvikler seg sånn, litt innenfra og ut faktisk. Den folder seg ut litt som en blomst. Og så utvikler den seg også litt mer sånn bakfra og frem. Sånn at da går utviklingen ifra det vi kaller overlevelseshjerne, eller hjernestammen som ligger lengst ned, og opp gjennom det som vi kaller emosjonshjerne, og opp i cortex, og til sist så på en måte når den, eller det som utvikler seg til sist, er de fremste delene av hjernen som vi kaller frontallappen, eller prefrontal cortex. Og det er områder i hjernen vår, som, altså de fremste områdene som vi er ganske avhengige av for å kunne regulere oss, for å kunne regulere affektene våre, for eksempel hvis vi blir frustrert eller stresset eller sint og lei oss og sånne ting. Sånn at det jeg har sagt nå her, det er at hjernen vår på en måte, den gjennomgår det vi kaller en sånn bottom-up-utvikling. Og den følger litt sånn, gjennom livsløpet så følger den samme løypa som gjennom evolusjon. Fordi at en tenker at liksom tidlig evolusjon, når vi var noen sånn enkle reptiler, så hadde vi bare kan si, de nederste delene, hjernestammen og de tingene der. Og så kom emosjonshjernen etter hvert, når vi ble pattedyr og kom ut på en måte i skogen og sånn for å jakte, fordi det lønner seg å ha følelser for at du skal overleve. Det lønner seg å være redd, og det lønner seg å være sint. Og så har de på en måte mer øverste og fremste delen av hjernen kommet til liksom, over et tid. Da. Så, sånn at, ha med dere da, at hjernen vår utvikler seg gjennom, altså den gjennomgår en bottom-up-utvikling. Det som jeg har lyst til å tilføye, det er noen ting til, og det ene er at den utvikler seg opp på grunn av et grunnmursprinsipp. Det betyr at det er de delene av hjernen som kommer lenger opp,
For at de skal få en optimal fungering, så avhenger det av at det er en optimal eller en god fungering i de områdene som ligger under, som de bygger på. Det her er ganske viktig informasjon, kan du si, i når vi skal møte og jobbe med mennesker som har det vanskelig. Et annet prinsipp som er en slags lov, det er den loven som heter What fires together, wires together. Og den har også veldig stor praktisk betydning. Det betyr at når to områder av hjernen er aktivert samtidig, de sitter på forskjellig sted, så er det ikke sånn at de bare av og til knytter seg sammen, men de gjør det alltid. Når, i hvert fall når, den, når det her skjer gjentatte ganger, så knytter de seg sammen og danner nettverk. Det betyr at hvis dere er i kontakt med deres brukere, hver dag gjennomfører et ritual, sier for eksempel noe hyggelig, mens en stryker som den menneske på skuldra, og har et vennlig ansikt, så vil de tre stimuleringene, de vil aktivere forskjellige områder av hjernen, og når dette gjentar seg, så knytter det her seg sammen. Og det betyr at neste, altså over tid, så vil kanskje bare den berøringen, den varme, kan du si, berøringen, den vil vekke alle de andre nettverkene. Det er sånn det foregår, og da kan vi også tenke oss hvordan det er for de som da på en måte har veldig negative erfaringer knyttet til for eksempel en berøring. Stimulering virker oppover. Det høres litt sånn kryptisk ut, men det er et prinsipp, en utviklingsprinsipp med veldig store praktiske implikasjoner. For det betyr at hvis du for eksempel mottar en stimulering som stimulerer dypere deler av hjernen, så forløser det kapasitet lenger opp i hjernen samtidig. For eksempel som er sånn kroppslige, sanselige, bevegelsesorienterte ting, det på en måte stimulerer dypere deler av hjernen vår. Men som er språklige stimulering, for eksempel stimulerer høyere deler av hjernen vår. Men når du mottar en stimulering av de dypere områdene, så vil det skje en utvikling i de områdene oppe samtidig. Det vil si at den for eksempel kan bli flinkere å lese og flinkere i matte av grunnleggende sanselig stimulering, selv om man ikke nødvendigvis øver spesifikt på matte. Det betyr for eksempel også at hvis jeg mister språket mitt på grunn av slag, sånn nå i min alder, så vil jeg få språket raskere tilbake hvis gjennom mot psykomotorisk fysioterapi for eksempel, hvis det var koblet sammen med øvelse, altså at en øvde på artikulering og sånne ting, enn hvis en bare jobber med det språklige alene. Det er implikasjon av et sånt prinsipp. Da. Men det som skjer når den utviklingen har gått sin gang, sånn nedenfra og opp, det er at vi blir satt i stand til det som en kaller en sånn top-down-regulering. Det vil si at området lenger oppe i hjernen, på en måte overstyre og regulere ting som skjer lenger ned. Fordi det er sånn at den evolusjonsmessig nyeste delen av hjernen vår, de har en kapasitet til å trumfe det som ligger under. Hvis jeg for eksempel har en kollega som oppfører seg veldig bedritent mot meg, men så vet jeg at han går gjennom en veldig vanskelig periode av livet, så er det ikke sånn at det nødvendigvis blir liksom bedriten tilbake eller måtte avvise eller utagere tilbake. Nei, fordi at jeg bruker den kapasiteten jeg har på en måte høyere opp i hjernen, og særlig prefrontal cortex er veldig god på det her med å forstå mennesker på en måte i sin kontekst, i alt som skjer. Og jeg bruker den kapasiteten til å regulere meg selv automatisk, sånn at kanskje til og med, liksom, hvis jeg har en god dag, da, så at jeg går inn på kontoret og setter på og spør, hvordan har du det nå egentlig i dag? Sånn. Så to veldig, sånn at vi har en hjelp av de områdene lenger opp til å regulere vår affekt. Da. Men så er det også sånn at hvis vi er veldig stresset selv, hvis jeg var veldig stresset selv i den situasjonen, så er det også et prinsipp at det gamle, de evolusjonsmessig eldste delene, de mer affektive delene, de tingene, de delene av hjernen som sitter dypere ned, da er det fort de som trumfer
de nye. Og det er sånn som vi kan kjenne igjen i oss igjen i noen av hver av oss når vi er stresset, at da på en måte har vi mer problemer med å på en måte kontrollere affektene våre. Så ha med dere akkurat de prinsippene her før jeg går videre. Og så har jeg bare lyst til som et lite sånn frampek å si at det er jo sånn at veldig mange av de vi jobber med, veldig mange av de dere jobber med, de lever med et enormt høyt stressnivå i utgangspunktet. Og hvis en da tenker på at det er ikke alle på en måte som har fått en optimal utvikling av den typen jeg er forklaret her nå, sant? Så er det noe som vil absolutt kunne gå ut over den evnen til å regulere seg ovenfra og ned. Ok, men hva er det noe som driver den utviklingen her da? Og da har jeg lyst til å på en måte presentere en slags sånn tese eller påstand for dere, og det er det her, som jeg har blitt mer og mer opptatt av, fagfeltet for så vidt også, og det er at det er en naturlig oppskrift for hva som driver den utviklingen. Det er, og den skjer gjennom det som jeg vil kalle en sånn stadig vekselvirkning mellom relasjonell trygghet, som ligger i bunn, og så mildt stress, og så mye sanserikdom, og så trygghet igjen. Det her går i på en måte sånn sykluser mange ganger om dagen i livene våre, særlig når vi er små, og det er de tingene der som driver utviklingen. Og da jeg vil påstå det at den oppskriften her, den åpenbarer seg egentlig i alt som er rundt oss, hvis vi kikker oss rundt. Men spørsmålet er, husker vi på den egentlig når vi skal hjelpe folk? Altså jeg bare tenkte i gamle dager når jeg hadde et kontor å gå til, det er et vagt minne, holdt jeg på å si, så gikk jeg forbi en barnehage rett før RVTS der, og da ser du liksom ned på, når det er sånn, det er ikke barnehage, det må være sånn førskole, to barna er en sånn, ja, kanskje det er SFO, jeg er ikke helt sikker. Men de har virkelig gått sånn all in på å satse på en huskeapparat der. De har mange, det er liksom, du har sånn sekskant der liksom barna husker inn mot hverandre, du har sånn svær kurv som blir på en måte liksom husker i mange omgangen, og sånne som vipper og sånn som snurrer rundt, alt mulig. Og når du ser ned på den, og alle barna er ute, 60-70 barn, alle holder på med det der som gærninger. Det er helt vilt å se på. De liksom husker og gynger og sånn, omtrent hele tiden til de må inn igjen. Og, sånn. Og hvorfor holder en på med det? Sånn. Poenget mitt, det er ikke tilfeldig. Det er fordi at nervesystemet vårt trenger det. Det booster barns utvikling. Og det booster, ja. Og det er ikke sånn at det slutter med det, selv om en blir voksen. Vi trenger det fremdeles, og særlig hvis vi sliter, så trenger vi den type stimulering for å få en god utvikling. Men vi ser det på en måte i alt rundt oss, altså barn oppsøker selv den type, kan du si, stimulering, og husk igjen på det, den oppskriften, sant? En trygghet i bunn, sant? Litt stress, en stor sanserikdom, og så trygghet igjen. Sånn, sant? Vi oppsøker sånn, og vi oppsøker sånne situasjoner, og den type ting i sånne leker med barn, sant? Lille Petter Edderkopp, og det kommer en liten mus, og sånn, altså de tingene der, vi gjør sånt hele tiden. Barn gjør det overfor hverandre, de oppsøker det i leik med hverandre, og hvis en hadde sett på de her over tid, så hadde en sett at det de gjør, det er at de skanner hverandres ansiktsuttrykk veldig intenst for å sjekke, liksom, er det greit? Er det innenfor? Er det ok fremdeles? Og så kommer det som regel da til et punkt der det plutselig ikke er greit i hele tatt lenger, og det er liksom full krise, men så prøver det igjen. Fordi den øver opp den kapasiteten til hva en tåler, og hvor mye sanserikdom, hvor mye stress en tåler innenfor rammene av trygghet. Og det er ikke bare vi mennesker, alle pattedyr holder på sånn. Det er sikkert et dårlig tegn at jeg begynner å piffe opp fordagene mine med sånne kattebilder. Men de var jo veldig skjønne. Men de også liksom ser du skanner på en måte
ansiktene til hverandre, liksom mens de på en måte holder på. Stress, sansesykdom innenfor den ramme av trygghet. Men det viktigste det at den oppskriften jeg snakker om, den er gjemt i den situasjonen her. Den er gjemt i sånn som vi måtte ivareta og trøste et barn som har det, som er lei seg eller fortvilet. Eller. Men, fordi at han her, det han gjør, det at han appellerer, og det er naturgitt, han appellerer etter en helt bestemt type stimulering fra oss voksne. Og som voksne sant, så er vi designet fra naturens side til å respondere tilbake på den stimuleringen på en helt bestemt måte. For vi går jo ikke bort og så sier til han og står over han og så sier at nei, ok, nå ser jeg at du er frustrert. Det kan jo ikke være lett. Sånn, det her må vi prøve å finne ut av. Sånn, vi nærmer oss ikke sånn. Vi løfter han opp. Sånn. Og så begynner vi, og så får stemmen over en helt bestemt intonasjon med en gang. Og så begynner vi å bysse han i en helt bestemt rytme, som er liksom visst nok 50 beats over hele verden, så er det det samme. Han får en bestemt type taktil, sanselig, kroppslig stimulering. Og da blir koblet sammen med trygghet. Og tenk igjen på prinsippet what fires together, virus together. Når en sånn sansesykdom blir koblet sammen med trygghet, så blir hans nevrale nettverk for å på en måte kunne trygge seg selv etter hvert rikere og rikere, og til slutt sånn at man faktisk kan klare det på en veldig god måte på egen hånd. Så det er en veldig drivkraft for utviklingen. Og du kan si at hvis vi går litt mer inn i hjernen, den røde, kan du si, mandelen midt inne i den, det er det vi kaller hippocampus, og så ser dere binyrene liksom nede, liksom i forlengelsen av den nederste nevrale forbindelsen. Og når han er stresset, sånn som han var i den situasjonen her, så er hans alarmsystem aktivert. Da har han en aktivering på en måte, i sin amygdala, den aktiverer, og den sender signal til binyrene som skiller ut stresshormoner, sånn at han kommer i en stresset tilstand. Det som er tilfellet, de grønne lenger opp der, det er for deres prefrontal cortex, og så har du den bua der som er hippocampus, det inngår i vårt reguleringssystem. Og for han så er det underutviklet, fordi at han er et lite barn. Og det som skjer når vi gir han den trøsten og den sansesykdommen som jeg nevnte, det er at da får du en sånn bottom-up-utvikling i hans hjerne som måtte styrke hans reguleringssystem og styrke hans kapasitet til å regulere stress, samtidig som det roer ned hans alarmsystem. Det er det som på en måte litt forenklet sagt skjer på nevralt nivå. Og da vil jeg gå videre til de på en måte som ikke får det her. Det som er et tilfelle når med barn på en måte som blir utsatt for veldig mange belastninger i oppveksten, og det vi kaller traumatisk stress, og nå er jeg litt tilbake til det jeg innleder med, det er at de samtidig får for lite av kan vi si, den her regulerende omsorgen, de får for lite av den, den støtten, trøsten, den sansesykdom som blir koblet sammen med trygghet. Og for mange av de så er det fordi at det er den som skulle gitt i det, er den som på en måte påfører den traumatiske belastningen. Og da får du det som jeg kaller utviklingstermen, nemlig du får en dobbel belastning, du får en overdose av kan du si, traumatisk stress, og så får du alt for liten, du får en alt for liten dose av kan du si, den her regulerende omsorgen, den sansesykdommen, den støtten som skal bygge ditt reguleringssystem. Ja. Og konsekvensen av det, sånn oppsummert, det er fordi hjernen vår den utvikler seg, som vi har vært inne på grunnlag av stimulering. Så da vil du få en sånn, en overstimulering, og dermed en veldig styrking av alarmsystemet, og samtidig en underutvikling av de kan du si, regulerende områdene i prefrontal cortex i hippocampus.
Och det är där nettopp där vi ser i forskningen en väldigt sån barn som eller och ungdomar och när han blir vuxen som har på något sätt levt med den typen av belastningsförhåll ett väldigt sensitivt alarmsystem, en kanske en väldigt sån oversensitiv amygdala och lite sån under ett mindre utvecklat nätverk i prefrontal cortex i någon tillfällen hippocampus som är lite sån i volym mindre än åldersnormen. Och kanske allra viktigast liksom svacka förbindelser till de vägarna mellan reguleringssystem och larmsystemet som skulle varit liksom kraftiga på sin motorväg istället är lite mer som tynna stier. Det här är ting som kan reverseras för det här är en funktionell tillpassning. Det är så att hjärnan ska fungera sån för det här är på något en hjärna som är designad för att passa på för att vakta sig och för att på att vara sånt på alerten mot fara då. Men det är på något en konsekvens då. Hörde du mig? Ja, nu fick jag in någon andra här. Konsekvensen av det här, det är ju på något sätt att det är en alarm som lätt går. Och när alarmen först går så löper den lätt löpsk för att vi manglar kan vi säga, den kapaciteten och den neurala kapaciteten där reguleringssystemet som då ska på något sätt ta den ned igen och som ska hjälpa oss till att hämta oss in. Så en alarm som löper löpsk. Och det som jag vill minna på då och som är en väldigt viktig kunskap tänker jag i det här fältet här, det är att när alarmen löper löpsk så kan det betyda två ting. Så att vi har två grundläggande alarmsystem eller två grundläggande kan säga alarmreaktioner, överlevelsesreaktioner när vi upplever att bli utsatt för en trussel. Och det ena är hvis det på ett eller annet vis kan nytte å foreta seg noe, skrike, løpe, kjempe imot, foreta seg noe, da inviterer det på en måte til det vi kaller en hyperaktiveringsreaksjon, en sånn kampfluktreaksjon. Mens hvis du helt støkk, hvis du helt hjelpesløs, hvis det faktisk ingenting du kan gjøre, og det er jo veldig ofte tilfeller når du blir utsatt for ting når du liten, det går ikke an å gjøre seg noe, det inviterer til en annen type alarmreaksjon som er en hypoaktiveringsreaksjon. Der på en måte vi gir opp. Ja. Og det her er to veldig forskjellige fysiologiske responser, fordi at i det øverste tilfellet så blir kroppen vår mobilisert til å handle. Blod blir pumpet ut i bein og armer, og vi blir satt i stand til å på et eller annet vis komme oss unna den situasjonen. Men i det andre tilfellet, så stänger kroppen ner, pulsen går ned, blodet blir samlat centralt i kroppen, så att det är en övergivelsesreaktion, som är den ultimata beskyttelsen på en måte, för att den säkrar oss mot för exempel att blö ihjäl, visst vi skulle bli lemlästa och sånt. Men det är viktigt att vara klar över att det är två väldigt olika reaktioner, två olika fysiologiska responser. Så att det här är egentligen bakteppet till att förstå vanskarna som en del av de människan har i ett sånt toleransvinduperspektiv. För att det här betyder en annan måte att se det på att toleransvindu deras på något sätt förblir väldigt smalt. Normalt sett när barn på något har det gott och tryggt och den så får den utvidgelse av toleransvindua. Men här i det tillfället så blir på något toleransvindu smalt så att den väldigt lätt flyr upp i en hyperaktivering och blir sittande fast i liksom starka hyperaktiveringsreaktioner som impulsivitet, aggression och kaos och sådana ting. Men också att den väldigt lätt äter ned i en hypoaktivering och blir sittande fast i liksom starka hyperaktiveringsreaktioner som nedstämdhet, nummenhet, tomhet och så vidare. Och många på något sätt som har upplevt belastning över tid, där forskjellige ting har varit möjligt. Kanske i någon tillfälle har det varit möjligt att komma sig undan på ett vis eller undgå att dämpa det. Andra tillfällen och för andra människor, kanske när de var ännu yngre, så var inte det möjligt. Så många av de vi jobbar med, de sliter med att de växlar mellan de ytterligheterna.
Og hvis dere ser på det her med et litt sånn diagnostisk blikk, så vil dere se at her ligger det kilde til veldig mye psykisk lidelse. Ja. Med veldig mye sånn uro, ADHD, angst, adferdsproblematikk, hvis vi vil sette sånne merkelapper på da, sånn, i hyperaktiveringszonen, og mye depresjon, kan vi si sånn, ja, nedstemthet, sånt, og kan også ligne på litt sånn litt autismespekterproblematikk og sånne ting i det nederste. Og for de som veksler mye, sant, på en måte, så er det også en bakgrunn for en sånn bipolar fungering. Jeg skal ikke gå inn på en måte i en sånn diagnosediskusjon her, men at jeg tror det er viktig å tenke at det vi må komme til inngrep her med, det er på en måte de tingene som her ligger under og produserer, kan du si, alle de her psykiske lidelsene. Ja. Og så erfaringskompetanse jobber dere også mye med rus. Da fungerer det sånn er en, på en måte en slags oppskrift for rusvansker. Fordi at da å være i de ytterlighetene her, det er ingen som orker å være der. Og når du på en måte ikke har en intern kapasitet til å ta det tilbake, så er det ganske naturlig når en desperat ønsker å komme seg ut av det, at en tyr til mer sånn eksterne hjelpemidler. Sant? Og veldig mange som ruser seg, de relaterer seg veldig lett til den modellen her, fordi at de beskriver gjerne hvordan de ruser seg for å slippe under et kaos for noen som regulerer seg ned, mens andre, sant, ruser seg for å fylle på en måte en sånn overveldende opplevelse av tomhet, sant, for å komme seg opp. Jeg bare tok med noen litt sånne referanser til dere, sånn at enten hvis dere har lyst til å være, liksom gå litt mer nærbete inn i de tingene her selv, eller eventuelt hvis dere liksom tror at jeg bare står her og finner på de tingene her, så kan dere gå inn til kilden her. Dette er en veldig, veldig spennende artikkel som oppsummerer veldig mye av konsekvenserne av den type belastning som jeg snakker om, og hvordan den kom til uttrykk som psykisk lidelse i voksen alder. Og den modellen her oppsummerer det meste. Jeg skal ikke på en måte gå inn i detaljer på den, bare si at det er det den viser. Den oppsummerer den neurobiologiske forskningen, og den viser at for veldig mange som har en sånn belastningshistorie, så går opplevelsen av trussel, den er lett mobiliserbar, og den går rett til amygdala og ut i systemet, og ikke like mye via, kan du si, prefrontal cortex og det reguleringssystemet som jeg har snakket om. Sånn at den blir mye mer sånn direkte reaktiv. Ok, hva innebærer det da? Og spille på lag med den oppskriften som ligger der fra naturens side. Jeg diskuterte det her med datteren min faktisk, som begynte å tenke på den her filmen, hva den hette igjen da? Nå står det litt stille. Er det noen som husker det? Ja, for så sier hun at framtidsvisjonen i den filmen er jo ikke noe spesielt ønskelig. I Wall-E heter den, ja, sånn. Der de på en måte har måttet flykte og ha en eksistens i et romskip, og der er det ikke mye sansestimulering igjen, eller mye relasjonelle erfaringer igjen, og de kommuniserer til og med hverandre gjennom de skjermene som de har foran seg. Så i det perspektivet mitt her, så er ikke det enda en ønsket utvikling. Jeg vil redusere på en måte, kan du si, den implikasjonene, den oppskriften vi snakker om her, til to tommelfingerregler. Det ene er at vi må tenke stressreduksjon framfor adferdskorreksjon. Vi tenker stressreduksjon, og vi vil komme ganske langt hvis vi klarer å identifisere og redusere triggere i de her menneskene sine liv. Og det som jeg tror er det viktigste jeg har å si om de tingene der, det er at vi må huske på at de triggerne, de sitter på en måte på oss. Og så hele det her traumebevisst perspektivet, det peker på en måte liksom fingeren tilbake på oss selv. Det handler veldig mye om hvem vi er.
Og vi på en måte, sånn, for å sette litt på spissen, triggerne for de menneskene. Hvis du har vært i en bilulykke, så kan det være noe som har med trafikk å gjøre. Men for de som har vært utsatt for mennesker, så er det vi som påminnerne. Det er vi som triggerne for det som har skjedd. Og det betyr at ofte så står vi foran en sånn paradoxal utfordring. Traumevisthet innebærer en paradoxal utfordring. Sånn. Det handler like mye om hva vi klarer å liksom få oss fra å gjøre, som hva vi faktisk gjør. Fordi at vi står i veldig sterke motkrefter her, som drar oss mot en speiling. Det er veldig sånn dypt menneskelig og naturlig at vi speiler adferd som vi møtes med. Og det får oss som klarer å stå imot det over tid. Vi må liksom betvinge speilnevronene. Ja. Det er Jeg vil si at det er faktisk ingen som klarer det alene. At, uansett hvor mye spesialist eller erfaring eller typ utdanning du har og sånn. Sånn, for å regulere andre så trenger vi selv et regulerende fellesskap. Vi trenger også noen som kan hjelpe oss inn i vårt toleransevind, og det må vi være for å kunne hjelpe andre inn i det. Sånn. Så jeg har bare lyst til å si det, at det er på en måte et kollektivt ansvar, det er et lederansvar for å skape på en måte arbeidsmiljø som er regulerende. Når det er sagt, når det ligger i bunnen, så er det, tenker jeg, noen sånn type trigger vi skal da være spesielt oppmerksom på. Hvis vi klarer å redusere de, så tror jeg vi vil komme veldig langt. Det er i hvert fall min erfaring. Og vanligvis når jeg underviser, så pleier jeg å demonstrere det her, eller vise det, eller vi pleier å ha litt rollespill, men det er ikke mulig nå, så jeg satt i går og prøvde å liksom tegne litt de tingene som jeg pleier å vise. Du kan si at det å se noen rett i øynene, det er en trigger. Vi har vent oss til det, så det er ikke det for oss. Men for veldig mange som har en sånn historie, så er det en trigger. Og noe jeg faktisk skal unngå. Jeg skal ikke gjøre sånn som jeg har pleid å si til mine barn når de har vært kjempestresset eller sinte. Hei du, se på meg når jeg snakker til deg. Da skal jeg ikke. Den kroppspositur, og da at vi på en måte, den maktubalansen som ligger i at en står over noen som for eksempel sitter eller som er lenger ned, det er en trigger. Og særlig hvis du står vent midt imot noen. Hvis du faktisk er i en situasjon der du er høyere opp enn noen, så bør den på en måte vende seg til siden og henvende seg sidelengst. Fordi at da synker på en måte trusselnivået med en gang. Jeg vet det er folk her som jobber i politiet som er veldig sånn, bevisst på de tingene her. Å heve stemmen er en trigger som man skal være oppmerksom på. Å komme fort mot noen, og særlig bakfra, er en trigger som man prøver å unngå. Sånn at faktisk, det som på en måte, vi er kun helt safe når vi liksom sitter parallelt ved siden av noen, der på en måte skuldrene er på linje, en er på samme høyde, og en har blikket festet, ikke på hverandre, men på et felles fokus lenger bort. Sånn at for eksempel det å kjøre bil, det er ikke tilfeldig at det er mange gode erfaringer med det. Det er ikke tilfeldig at det er noe som heter autoterapi, fordi det er faktisk en veldig god situasjon for på en måte å komme i kontakt og samtidig unngå trigger. Jeg har jobbet med institusjoner som har bare ved å fokusere på de tingene her, for det jeg snakker om her nå, det er de universelle triggerene som er triggerer for alle mennesker, bortsett fra at vi har liksom sluttet å tenke på det, fordi vi har liksom blitt så proff på det. Men institusjoner som bare ved å fokusere på de tingene der, har klart å redusere tvangsbruk er veldig, veldig betydelig. Så tenke stressreduksjon, tenke triggere, tenke at du skal komme tidlig inn og forebygge stress, forebygge triggere. Bare da kan gi veldig store resultat. Jeg går til den neste tommelfingerregelen, som er litt sånn, prøvd å si det litt sånn ledig, henvend oss til riktig etasje i hjernen, der det er noen hjem. Og da minner jeg om det jeg innleder om, at kan du si, de tingene dypere i hjernen vår, de er tilgjengelige for
en annen form for stimulering, de kommuniserer på en måte med en annen form for stimulering. Og kan si, i de områdene lenger opp, som er mer tilgjengelige for innsikt, språk og sånn, der den kapasiteten forsvinner ofte for veldig mange av oss, hvis vi ikke har på en måte hatt en god utvikling som har gitt oss den, og hvis vi lever med et veldig høyt stressnivå, da vi blir veldig lett kommet i en sånn, kan du si, alarmberedskap. Sånn at implikasjonen av det, det at, sånn at det her vil jo ikke jeg kalle, jeg har jo satt veldig mye sånn rolle, jeg vil ikke kalle det en spesielt sanserik situasjon, og jeg henvender meg til på en måte veldig, håper jeg si, øvre nivåer på en måte, i vårt nervesystem, at det er prefrontal cortex, språk og så videre. Sånn. Så implikasjonen litt sånn flåset er det at jeg egentlig skulle spurt han om det, hvordan kan jeg bysse deg? Og da kan du ikke gjøre det. Altså, du kan ikke bysse han. Men sånn konkret, du kan ikke ta han på fanget og så bysse han i sånn 50 slag i minutt. Og den der, så at han er liksom på 90 kilo og han er liksom 21 år. Han, men det er litt sånn, og du kan ikke foreslå det en gang, i hvert fall ikke uten å få et litt sånn, håper jeg, spørrende svar tilbake. Men jeg synes det er en litt sånn kul måte å si hva utfordringen er på. Fordi at det her betyr at det handler veldig mye om hvordan skal vi lage ekvivalentene til det her, til å bysse. Og musikk, for eksempel, er en måte å bysse på, som er veldig sånn undervurdert, tenker jeg, i våre tjenester. Det begynner å komme musikkterapeuter, det trenger ikke være musikkterapeuter eller musikkterapi, men det er noe med at musikk integrert med ting en gjør, vet vi. Og det, neurobiologisk sett så gir det mening at det vil kunne ha en veldig stor effekt da. Hvis noen spurte meg for noen år siden hvilken liksom del av hjernen musikk berører, så ville jeg sagt, nei, det er vel noen sånne musikkområder eller noen sånne audio-områder. Musikk berører hele hjernen. Det finnes ingen stimulering, og særlig hvis du kobler den med bevegelse, og hvis du kobler den med å gjøre noe selv, liksom et instrument, så finnes det ikke en lomme av hjernen som ikke er berørt. Og hvis dere ser de områdene her, så kjenner dere det igjen ifra det jeg har snakket om tidligere. Og det er klart at hvis en sånn sansrikdom blir koblet med en opplevelse av fellesskap, en opplevelse av trygghet, det er klart at det vil kunne ha betydning. Jeg vil fortsette litt, sånn, bruke siste tiden jeg har til å si litt mer om sånn, betydningen av sansene. Det henger jo sammen med det jeg innleder med. Sant? Fordi at jeg mener at vi har en stor verden av etablert kunnskap om sansene våre, om hva ulike sansninger på en måte gjør med oss, som ligger der på en måte liksom ubenyttet i tjenestene våre. Og når vi jobber sånn som dere gjør, tenker jeg på erfaringskompetanse. Og en del av den kunnskapen er at vi begynner å få en del kunnskap om noen på en måte sansestimuleringer som hjelper oss på en måte ned ifra en hyperaktivering, som tar oss tilbake i toleransevinduet. Jeg kan si ifra kan du si stress og uro, mens det andre sansestimuleringer som aktiverer oss og som løfter oss opp. Jeg prøvde å lage en sånn liten oversikt. Det er bare noen eksempler, sant? Hvordan på en måte, sant? For du har det her for alle sansene. Det er bare liksom tilfeldige valgte eksempler, bare for å illustrere. Dere får jo lysbildene mine etterpå. Sant? Når det gjelder oralt eller smaksans, skulle jeg søte smak og tygging. På en måte kan roe ned, mens sure smaker, og det har en isbit på en måte i munnen. Altså jeg kjenner selv en ungdom som på en måte sånn fylte kruset fullt med sånn isbiter hver gang var på McDonald's, for sleit med mye sånn hypoaktivering, og gjorde seg erfaring selv for at det vakte hun liksom opp og inn i toleransevinduet. Sånn. Luktesans, noen ting som roer andre ting på en måte som aktiverer taktilsans, deep touch eller glatte flate, mens det som aktiverer er lette berøringer. Sant? Ganske viktig når du på en måte nærmer deg noen som dissosierer deg, eller som er veldig hypoaktivert. Hvordan på en måte lett berøring, ruoverflate kan hjelpe deg litt tilbake. Synsans, visse ting der på en måte som roer, aktiverer. Hørsel,
som de bitsen som jeg snakket om. Leddsansen også, da stekker ut, da dytter, mens da snurrer rundt og hopper, liksom aktiverer. Balansen, hvor liksom visse typer av rygging på en måte, kan roe ned, mens andre typer av rygging på en måte, kan aktivere. Sånn at det, jeg tenker det ligger på en måte en liten skatt her, som med ganske enkle grep faktisk i større grad kan integreres på en måte, i våre daglige rutiner med de vi jobber med, og der faktisk kan få større effekter enn skulle tenke seg da. Veldig mye av utviklingen i mitt fagfelt også når det gjelder behandling liksom, det går mye mer sånn i retning sånn kroppslige bevegelsesorienterte musikkorienterte sansorienterte tilnærminger yoga, meditasjon dyreassistert terapi er også noe som veldig mange er opptatt av for tiden. Og hvis dere ser der på bakteppet og det jeg har snakket om nå, hvor mye kan du si de ingrediensene i en utvikling du får kan du si, gjennom dyr, altså både på en måte det relasjonelle, ikke bare for dyr, men også andre som har dyr, det sanselige i det. Sant? Så jeg tror det er mange ting som vi ikke har tenkt så mye over, at det ligger mange ting vi har tenkt på en måte gir mening. Sant? Rent sånn kan du si på face value det gir meg enda mer mening når vi på en måte begynner å se det i lys av denne neurobiologiske kunnskapen som jeg har snakket om til nå. Det som jeg har lyst til at dere skal ta med som sånn liksom, take home message eller kan du si når dere går tilbake på arbeidsplassene dine arbeidsplassene deres, det er å prøve å ta det jeg har snakket om nå med dere og strukturert det inn under på en måte de tre overskriftene her og se på hva en, liksom, vi på vår arbeidsplass, hva kan vi gjøre rundt de tre nivåene av regulering, for mye av det jeg har snakket om nå da, på slutten her, det her sanselig det handler om, liksom, det handler om mikroregulering, sånn. Jeg hadde en som er veileder som jobber i den kommunale rusomsorgen, og så fortalte hun at jeg merket utrolig stor forskjell på stressnivået hos de som kom til meg når jeg bytta ut kaffe med kakao. Et bøyde på en kakao hver gang de kom. Et sånt lite grep som det her. Og andre ting som sånn, sånn at det er det jeg legger opp mot i mikroregulering. Relasjonsregulering er de tingene som peker tilbake på oss selv som jeg snakket om. Det her med å stå i de motkreftene og på en måte da unngå de her triggerene. Mens makroregulering handler mye mer om sånn, de større tingene som vi kan gjøre i et arbeidsfellesskap. I måten vi organiserer et rom, en avdeling, et bofellesskap. Sånn, på en måte som er mest mulig tryggende, som er mest mulig stressreduserende. Så det handler alt om, alltid fra, kan du si, de store tingene av arkitektur til sånn, hvor mange er vi på vakt, hvem er på vakt, hvordan er vaktskiftet, hvordan veksler, og så de tingene der. Tone, jeg ser på deg. Nå er jeg på den tiden vi avtalte, og det her var faktisk det siste som jeg hadde tenkt å si. Tusen takk, Dag. Det var som vanlig klar tekst, og at du har gitt oss god informasjon om, og kunnskap om hjernen og sentralnervesystemet, og noen prinsipper for hvordan vi kan møte mennesker som strever med reguleringsvansker. Jeg lurte på, hvis det er mange som er interessert, og hvor kan de gå hvis de vil ha mer informasjon om både traumer generelt og hvordan hjelpe? Har du noen tips til det? Når det gjelder informasjon om de tingene her, så kan du si at det jeg sier og har snakket om, det er en kunnskap som de her EVTS-ene i Norge representerer. Fordi du har fem, ja,
det står for, du skal slippe å si det, Tone. Jeg har litt mer trening i det. Det står for ressurssenter om vold, traumatisk stress og selvmordsforbygging. Og du har ett sånt i hver landsdel, sant? I Bergen, Kristiansand, Oslo, Trondheim og Tromsø, som representerer på en måte sine, sine landsdeler. Sant? Og de skal være tilgjengelige for å kunne på en måte, sant, komme litt an på kapasitet og sånn, men å drive kompetanseutvikling på det her. Jeg kan også anbefale, jeg leder et sånt nettverk, et nasjonalt nettverk av folk som er opptatt av de tingene her, som heter kaktusnettverk.no. Og vi har også en nettside der vi legger ut en del informasjon, og der du kan finne litteratur som holder seg backa opp de tingene som jeg har snakket om i dag. Da. Kaktusnettverk med C da, kaktus, for å være litt internasjonal, kaktusnettverk.no. Ja. Flott, takk. For det du vil snakke om i dag er jo til hjelp uansett hvor du møter mennesker, om det er i bofellesskap, dagsenter, behandling, skole. Men det er også noen som er litt opptatt av mer sånn konkrete behandlingstilnærminger da. For en ting er den generelle tilnærmingen, og noe er mer konkrete tiltak. Er det noe du vil utdype der? For eksempel spørsmål, har du noe å si om forhold til EMDR, som er en behandling? Absolutt, og du kan si at det som er litt utfordringen med den gruppen som jeg snakker om her, unnskyld, jeg bare drikker litt. Den er grei. Det at ofte har de veldig sånn sammensatt og veldig komplekse vansker, sant? Men veldig ofte vil sånn PTSD, altså posttraumatisk stresslidelse, og sånn, være en del av det. Og vi begynner å få veldig gode si, behandlingsmetodikker for den type vansker, som er liksom, ja, traumebehandlinger. Da. Og EMDR er blant de, altså traumefokusert kognitiv adferdsterapi er blant de, og det kommer flere til. Sånn at det jeg snakker om nå, det er på en måte de tingene som de her menneskene trenger på å si, i de 23 timer når de på å si, ikke er i en behandlingskontekst, som vi på en måte kan gjøre alle, gjøre noe for alle, det betyr ikke, sant? Det står ikke noe i motsetning til at de jo på en måte kan få spesifikk hjelp, på en måte sånn behandlingsrettet til en del. Og noen ganger så er det på en måte noen av de her, kan du si, for eksempel de invaderende minnesbildene, kan du si, de tingene de sliter med, og på en måte måten de reagerer på triggerer på, som også kan være en stor sånn propp for at de på en måte skal kunne nyttiggjøre seg veldig mange av de tingene som vi har snakket om her, og som jeg har slagt vekt på i dag. Ja. Og at de kan få hjelp med de, det vil gjøre at de kan nyttiggjøre seg på en måte de mer generelle tiltakene på en helt annen måte. Og så er det noen en som har sett på i dag som lurer på hvordan var dette tilnærmingens relevans i skolen? For eksempel når barn og unge har vært utsatt for alvorlig mobbing og utestenging. Altså, de jeg har mest kontakt med for tiden, og som er egentlig som jobben min ved EVTS har vært rettet mot de siste årene, er skolen. Fordi de perspektivene her har gått liksom en sånn bølge i forskjellige tjenester, kom kanskje først innenfor barnevern, mens de siste årene så har skolen blitt mer og mer oppmerksom på relevansen av de. Og noen av grunnen til at det tar litt tid er det jeg innleder med, nemlig at det her traume, kan du si begrepet, det kan skape litt avstand. Sant? Ja, men vi har ingen traumatisert, vi har ingen flyktninger i vår skole, sant? Så hva er relevansen for oss? Men kan du si, den generelle tilnærmingen vil jo være nyttig for en hel klasse, for alle, og så videre. Sånn at jeg tenker relevansen der, sant? Og særlig den kunnskapen for eksempel om hvordan du kan tørre da, i en skolesammenheng med de elevene som sliter mest, og kanskje jobbe med litt grunnleggende ting, og ha tillit til at du faktisk da hjelper dem også kognitivt, sant? Altså utfør de tingene som jeg innleder med hvordan på en måte stimulering virker oppover. Og hvis du hjelper en hel klasse sånn, så vil du også kanskje hjelpe, sånn som jeg skriver her, at
hvordan kan skolen støtte opp om behandlingen i BUP, for eksempel, for et barn? Ja, ja. Og det synes jeg en veldig god kommentar. Og det som jeg synes har vært gledelig, kan du si, med de perspektivene her, altså toleranse vi for eksempel som modell, det er sånn at det måtte bygge litt broer mellom våre forskjellige innsatser. Sånn. Det er sånn at hvis du har et samarbeidsmøte med psykisk helsevern og erfaringskompetanse og noen bofellesskap og kanskje i noen tilfeller kan si noen støttekontakter eller fosterforeldre, sånn. Men sånn, som veldig mange av de unge trenger, og sånn, de som er eldre vil også på en måte ha et type nettverk rundt seg, så kan en på en måte sitte der, og så kan en ha toleransevindu for eksempel, som en sånn felles samlingspunkt eller modell for den jobben med. For det er de tingene vi jobber med alle sammen. Hvis jeg på en måte driver traumebehandling med sånn, på et kontor, så handler det om hvordan jeg på en måte kan gi noen verktøy. Jeg kan utvide toleransevinduet ved på en måte å skape mindre reaksjoner på traumatisk stress. Jeg kan gi noen verktøy, kanskje noen avspenningsteknikker som hjelper en å komme inn. Sånn. Når du jobber på en måte i en boenhet, så handler det også om hvordan skal det hjelpe de menneskene med å regulere seg, få utvide toleransevinduet sitt. Sånn. Altså, og i en skole, en klasse med en elev som sliter, så er det der du jobber med det. Sånn. Så det er noe på en måte som vi begynner å få noen begreper som forener oss litt mer, mens vi tidligere kanskje satt litt mer på hver vår tue og med våre forskjellige liksom, stammespråk. Og, ja. så det er noe håpefullt med dette perspektivet? Jeg synes det. Jeg synes at vi er en utvikling der. På en måte. Jeg synes at de forskjellige disipliner begynner å bli mer integrert. Mm. Sånn som kunnskapsutvikling skal fungere. Ikke sant. Nei, men det er flott. Da tror jeg vi lar det bli siste ord. Tusen takk, Dag, for et flott foredrag. Og tusen takk til alle dere som har fulgt med i dag. Vi håper jo selvfølgelig at dere sitter igjen med nyttig kunnskap nå, og at dere kanskje vil leite opp enda mer kunnskap. Og da kom Dag med noen tips om hvor dere kan finne det. Og så blir vel lysbildene, det er vel du, Tone, som sørger for at det blir delt. Jeg vil takke kollega Thomas Øverbø, han har stått for det tekniske, og han vil også sørge for at det blir gjort, dette opptaket av dette webinaret blir tilgjengelig, så ta gjerne og del det med folk som ikke har fått fulgt oss i dag klokka 12, og også dine lysbilder, ja, Dag, blir tilgjengelig da. Så fikk vi ikke svar på alle spørsmålene, sånn er det. Og ellers så litt reklame for eget senter, da, så vil vi gjerne at dere følger oss på Facebook eller Twitter eller på nyhetsbrev. Og vi satser også på flere webinarer utover våren, så da får dere oppdatert informasjon der. Og allerede nå så kan vi informere om en digital temadag vi skal ha 22. april, og da er det en litt sånn lengre sekvens fra 9 til 12, hvor vi stiller spørsmålet hvordan forstår vi alvorlig psykisk lidelse. Så hvis du har lyst til å følge med på det, så finner du etter hvert mer informasjon på våre nettsider erfaringskompetanse.no. Så da er det bare, Dag, at vi kan ønske alle en fortsatt fin dag. Ja, tusen takk for meg. Jeg har også en rent faglig Facebook, dere må gjerne følge meg. Og, tusen takk, Tone, til dere for invitasjonen og for muligheten. Tusen takk, Dag, og ha en fin dag alle sammen.